Fortsatt dårlig. Ja. Og så tar vi på barn. Eller han er på tur til barn. Ok, Oli, prøv igjen. Prøv igjen. Try again. Vi prøver å lære oss å spille fotball, vet du. Faster. Ok. Ok, Oli, barnet her. Oli, barnet her. Satan. Vi har aldri så klart jeg har den. Arne! Vent litt. Filmer du? Ja. Not true. The best you can get.